Du blir litt mer styrka av i den praktiske jobben du gjør i hverdagen din med å ha det her i tillegg. Mye som var der, det passer veldig inn til alle pasientene som er til oss, og meg selv også, og det vi jobber med også. Jeg heter Katrine Floa Bang, og jeg jobber som ergoterapeut for barn og ungdom i Trondheim kommune. Jeg heter Erlend Hildring Aas, og jobber i allmennpsykiatrien på Levanger. Et par kollegaer med har vært med på det studiet tidligere, og har hatt fremlegg om det. Og det gjorde at jeg hadde lyst til å bli med. Det var etter jeg søkte på skolen videre utdannelsen i psykisk helsearbeid, så var det jo 5-6 forskjellige valgemner der. Da ble jeg nysgjerrig på Martimeo, for det har jeg ikke hørt om. Så jeg måtte inn og lese på det, og da så vi at mye som var der, det passer veldig inn til alle pasientene som er til oss, og meg selv også, og det vi jobber med også, med bedre forstå de hølene som vi hver enkelt har. Så jeg tenker at det kan gjøre meg sterkere og flinkere i jobben jeg er opp mot hver enkelt. Det var litt det jeg tenkte, at det her vil gjøre meg til en bedre miljøterapeut eller sykepleier. Det vi lærer om på studiet her, det er å se på kommunikasjon, at det er mye elementer i en kommunikasjon som kan bidra til å se på verdien av selve kommunikasjonen, og hva man kan gjøre bedre i en kommunikasjon, og hva som er bra i kommunikasjonen fra før. Du kan få tips til din egen måte å kommunisere med andre på. Helheten, ja. Det er et hvert enkelt element, og hvordan de bygger på hva en er. Å forstå utviklingsstadien til hvert enkelt menneske. Og det tror jeg gjør meg enda flinkere til å tilpasse med hver enkelt. Da, med at det blir mer lydig for å finne hvor de har mangler. Og så er det jo veldig interessant å høre hvordan andre jobber. Vi blir jo veldig låst. Når du jobber ved en avdeling, så blir vi veldig låst med hvordan vi jobber. Men jeg synes det Marte Meo og noen av andre fagene er veldig på å få impulser fra andre sine erfaringer. Ja, det vil jeg jo få mye utbytte ut av. Det som kanskje flere av dere er litt spent på, det er jo det at vi skal bruke film i dette faget. Dere skal ta opp film av dere selv i settinga, sammen med et barn, eller sammen med en bruker, eller en eldre person i den konteksten som dere jobber i. Og da skal vi sammen, i små grupper, vi skal dele dere i to mindre grupper, så skal vi se på hvordan dere er sammen med dem dere hjelper i en jobbsammenheng, utifra noe som kalles smarte meo-elementer. Jeg mener at det å se på den filmen gjør at jeg har mer fokus på den kommunikasjonen jeg har med barn og ungdom i hverdagen, i det arbeidet jeg gjør. Hva gjør det hvis jeg har lav stemme? Hva gjør det hvis jeg må snu meg bort fra barnet for å hente noe? Hvor blir det brudd hen? Ja. Så jeg tenker at dette er veldig mye å gjøre i min kommunikasjon jeg har med andre barn og ungdom. Det er med å gjøre meg sterkere for å tilpasse med hver enkelt pasient som er til oss. Og se dem for det de er, og forstå hvor de har manglet i oppveksten sin. De aller fleste er det jo mangler som de hadde fra de var bittesmå. Jeg synes det er veldig positivt å være sammen med gruppe, i en tverrfaglig gruppe. Der vi alle sammen ser på kommunikasjonen, men vi har samme mål. Så vi kan veilede litt hverandre i det vi ser. Få litt nye tips og ideer. Og få påfyll av det teoretiske, det du skjønner at okay, men det her, jeg kan jo egentlig fra før. Men det kommer mer frem når vi får på teoretisk påfyll. Du blir litt mer styrka av i den praktiske jobben du gjør i hverdagen din med å ha det her i tillegg. For i den teorien som vi har brukt gjennom dette studiet, så er det veldig mye foreldreveiledning. Så selv om du skal være en fagperson i det, så henger det på knagger fra familielivet ditt selv også. Så man blir å tenke hvordan man snakker til ungene, hvordan man snakker til katten, hvordan man snakker til mannen sin. Dette blir man å tenke på, fordi at man leser om det og jobber med det. Så det har vært positivt både for jobben sin del, men også for familien. Og katten. Ikke minst katten. Det gjør vi jo enda mer bevisst seg selv, både i kroppsspråk
og hvordan de bruker stemmen sin. Og det er sånt som vi ikke har tenkt på før. Nå blir det så, vi er så bevisste i og med at vi går igjennom det igjen og igjen og igjen. Og det kan jeg nå jo bruke med pasientsituasjoner, med at den tar seg litt mer tid etter så omgivelsene, hvordan er kroppsspråket til pasientene? Er de anspent, er de avslappet? Følg blikket deres bedre, og følg kroppsspråket deres bedre. Jeg er veldig glad for at det er verdt det. Det er ikke smisk heller, nei. Det tar jeg videre, for det er noen som skal søke til oss neste år også. Så jeg anbefaler veldig hun til å søke og ta Martha med. Jeg tror hun vil ha veldig godt utbytte ut av det.